Velkommen. Vi skal se på en ny trigonometrisk ligning. Og denne ligningen må vi bruke en litt spesiell strategi for å komme i mål med. Og den kan være verdt å lære seg. Ligningen vi har ser ut som følger. Den er 2 ganget med kosinus til 2x pluss 2 ganget med sinus til 2x lik 0. Og denne skal vi løse for x når den x-en ligger i intervallet fra og med 0 til 4 pi, opp til 4 pi. Altså de to første omløpene. Det som vi kan observere her er at vi har kosinus til 2x i det første leddet. Og vi har sinus til 2x i det andre leddet. Og det vi kan gjøre da, det er å dele med kosinus til 2x i begge ledda her. Det vi oppnår med det, er at vi kan forkorte bort 2x i det første leddet. Og så ser vi at her har vi jo sinus til en verdi delt på kosinus til den samme verdien. Og det forholdet der, det er jo tangens til den samme verdien, altså tangens til 2x. Det vi må være litt klar over her, er at her deler vi jo på kosinus til 2x, og her må vi være klar over at når kosinus til 2x er 0, så er dette her udefinert. Så dette her gjelder da for når da kosinus til 2x er ulik 0. Da må vi sjekke for det spesielt siden. Men uansett, da har vi greid å forenkle dette her til 2 pluss 2 ganget med tangens til 2x lik 0. Og den er litt enklere å forholde seg til. Vi kan jo skrive litt videre. 2 ganget med tangens til 2x er lik minus 2, og så deler vi med 2 på begge sider her, og så får vi at det vi skal finne ut av her er at tangens til 2x lik minus 1. Da kan vi slå opp i tabell eller hva som helst, men vi har i hvert fall mulighet til å finne ut at for at dette skal stemme, så må 2x være 3 pi fjerdedeler pluss n ganget med pi. Eller hvis vi da deler med 2 på alle ledd her, slik så har vi at x, den må da være 3 pi åttende deler pluss n ganget med pi halve. Det er løsningene. Og da kan vi sette opp løsningsmengden her da. Det vil da være 3 pi åttende deler, og så for alle må vi da få med alle verdier opp til 4 pi. Da blir jo det en del. 7 pi åttende deler, vi får 11 pi åttende deler, vi får 15 pi åttende deler, ja, vi får ta med alle sammen, 19 pi åttende deler, 23 pi åttende deler. Skal vi se, får vi med, vi må ha med 27 pi åttende deler. Husk, vi skal ha helt opp til 4 pi. Så her må vi regne litt, men da skal 31 pi åttende deler være da den siste som er innenfor intervallet. Så må vi også bare sjekke
for den cosinus til 2x. Og det vi vet da, er jo at når cosinus til 2x er lik 0, hva kan vi da si når cosinus er 0? Og kan tegne denne ene sirkelen, den er alltid nyttig. Når cosinus er 0, da ligger vi jo på y-aksen her, og da ser vi at det da er sinus enten 1, eller så er den minus 1. Og hvis sinus er da 1 eller minus 1, så gir ikke dette noe flere løsninger på ligningen, fordi at ligningen vi startet med var jo, jeg kan skrive den opp en gang til, den var jo da 2 cosinus 2x pluss 2 sinus til 2x, og dette skulle være lik 0. Og hvis da dette her er 0, da må sinus til 2x være pluss eller minus 1, og det vil aldri bli 0. Så da har vi på en måte ekskludert den også, men det er viktig å sjekke. Så da har vi løsningen her nede. Ja, mange små triks, men det også kunne ende ut med tangens for å kvitte seg med det ene leddet, det er en kan være en lur løsningsstrategi på denne type ligninger.